NRK-dagsnytt klokken 12. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Hei venner. Ja, kan vi jo si hei vel til han uvennen òg. God lørdag. Ja, jeg er kommet hjem, så kanskje dere forstår. Skjønt, jeg har ikke akkurat vist dette bildet på YouTube før. I går så ble det jo en veldig tynn blogg da. Nei, forgårs også. Men, og det blir han i dag også. Det var noen som skulle vært med i går, men det kom noe seg ikke med da. Borti rundkjøringen her, så var det en bilbrann, og sånn så det ut. Selv om røyken plagte alle som handlet der, når det brant i bilen, så er det ingen som planer om å forby parkering i rundkjøring. Det bruker politiet også, det synes de er så praktisk. Så der er det ingen forandring. Det var fantastisk dårlig vær også i går, bare å se her. Noe særlig ved det der i går. Det har blitt litt bedre i dag da. Skal en tur til Santa Fe. Jeg har dessverre ikke tid til å se, eller tid har jeg, men jeg skal ikke forklare helt hva for. Jeg kan ikke se denne videoen før den er lastet opp til YouTube. Men nå skal vi få videoen til Knut. Langt der vest ved Santa Fe. Blågåre, viruskamerater, pasienter og alle dere andre. Her kommer været. Jeg skal bare ta et sveip her. Jeg kan ikke gå og finne et fint sted å filme, for at der er jo ikke noe særlig fint. Jeg røyk i alle retninger. Og bare se hvordan det ser ut. Det er sånn i vestlig retning. Og sånn ser det ut mot nord, og sånn her ser det ut mot øst. Helt ræva. Den, holdt på å si, vårbrann, den, ja, den, jeg vet ikke om han brenner fremdeles, hvis han gjør det, så er det ubetydelig. Men dette her er bare et resultat av branner i dels i New Mexico, men i større grad i Arizona og i enda større grad i California. Så jeg ønsker bare Arild god bedring. Jeg håper du fikk deg til å legge deg i koma noen dager mens du var inne. Så at du får fått slappet av litt grann. Ok. Hold dere korona fri. Vi snakkes. Det dreier seg om innsikt og teknikk, og om et fremtidsrettet blikk. Ja, takk Knut. Jeg har ikke sett deg i øyeblikket, men når videoen er lastet opp til YouTube, så skal jeg se den.
Så derfor kan jeg da ikke kommentere innholdet. Jeg lurer på om det var bilder av den der røyken fra brannen. Det kan du visst se i Norge nå. Alle brannene lager spesielle værforhold i Norge, det med røde himmeler og sånt noe. Så kanskje, men jeg vet ikke. Jeg har som sagt ikke sett noen ting enda. Ja, vi må jo nå ha med været til Ove også. Så over til San Miguel de Salinas. God morgen, her er været fra San Miguel. Ja, det er blitt lørdag, og det er helg. Stilt rolig det da. Det har regnet en dag eller to nå, så det er kjølig i luften. Jeg merker det. Så i dag blir det rundt en, ja, 27-28 grader. Nattemperaturen har sunket ned til 19. Det kommer til å være lett skyet, og ja, solo får vi se. Den går jo ned i dag ca. 4 minutter over 8 i kveld. Det kommer litt vind fra sør, og ikke så mye, mellom 3 og 4 meter i sekund. Ok, ha en riktig god helg fortsatt, så snakkes vi i morgen. Hei hei. Så man må ha med været her. Ja, takk Ove forresten. Så man må ha med været her også. Endre tok noen bilder litt tidligere i dag. Etter den vanvittige bilbrannen som var det for et par dager siden, så hadde jeg, hva skal jeg si, naiv nok trodd at de la noe forbud mot parkere i rundkjøringen, men nei, det var akkurat der det sto den som brant opp, da var det akkurat sånn som før igjen. Ja, her sitter jeg nå, og skulle ønske at jeg kunne vært i form til å lage en litt bedre blogg, men det kan jeg ikke. Det får bli en annen dag. Så dere får bare ha så gode dag dere kan.
Jeg synes jo at det er helt utrolig at det ser ut som Tegnell får rett. Det er jo veldig trist. Hvem skulle tro det? Men du vet, det er noen som driter i menneskelivet, så de bare synes at ja, hør hva han sier, han er så idiot, altså. Ha en koronafri dag. Det viktigste er at smittetallene øker i hele Europa.